Fremmede arter. Fremmede arter er en av de store truslene mot globalt naturmangfold. Og i Norge så er det Artsdatabanken som er ansvarlig for å foreta de økologiske risikovurderingene av disse artene. Fremmede arter er arter som har kommet til Norge med menneskelig hjelp. Og det skjer hele tiden. De aller fleste av dem er helt harmløse, men noen kan gjøre stor skade på stedegen natur. Så kunnskap er viktig, både for å kunne forvalte naturen på best mulig måte i dag, men også for å vite mer om hvilke arter som kan komme. Det er de ulike forvaltningsinstansene som bestemmer om det skal settes i gang tiltak mot arter som kanskje kan komme til å vurdere som uønskede. Mens det for Artsdatabanken er et viktig prinsipp, det er et viktig prinsipp at de kun samler informasjon og ikke foretar seg noe som helst. Kan vi gå nå? Ja, jeg tror vi...